tenke seg en sammenheng mellom diameter og volym på, men vi kan lage oss en modell basert på data som vi måler. Når vi nå skal beskrive sammenhengen mellom en X og en Y, så er spørsmålet, vi har lært å beskrive utvalg. Gjennomsnitt, standardvik. Er det nok for å beskrive sammenhengen mellom X og Y? Hvis du har to variabler, her har vi en X og en Y, hvis vi ser på den først. Gjennomsnittet av X er 5,5, gjennomsnittet av Y-ene er 5,5. De har faktisk samme standardavvik. Og så har vi en annen Y, som vi kaller Y2, også samme standardavvik, og ja, samme gjennomsnitt og samme standardavvik. Har de samme sammenheng til hverandre? Har X og Y-en samme da sammenheng som X og Y2? Det kan vi faktisk ikke si. Hvis vi plotter dem, så ser det sånn ut. Her har vi X, Y1 og Y2 i dataform, her. Men her har vi plottet X mot Y1, X mot Y2, og nå vises faktisk at Y1 og X er identiske, så her er det en eksakt linjær positiv sammenheng, mens X har en ikke-linjær sammenheng til Y2. Det var umulig å si noe om ut ifra gjennomsnitt og standardvik. Plottet avslørte det. Derfor trenger vi nå et mål på sammenheng, et annet tall. Og det kalles korrelasjon. Det er et ord som dere sikkert har lest om i aviser og brukt i dagligtalen, og alle har en slags intuisjon, kanskje, om hva korrelasjon er. Ja, det korrelerer godt med mine oppfatninger, kan vi godt si. Det stemmer, liksom. Korrelasjon er altså et mål som måler styrke og retning, men ikke av hvilken som helst sammenheng, av lineære sammenheng. Det er den statistiske, på en måte, korrelasjonen. Og vi har lært formel for gjennomsnitt, vi har lært formel for standardavvik. Formel for standardavvik etter X står forresten her. Der har vi utvalgsstandardavviket til X. Bytter vi ut X og Y, så får vi utvalgsstandardavviket til Y, det står der. Så de inngår nå i formelen for det som heter korrelasjonskoeffisienten, som vi kaller for R. Så det som vi ikke har sett på før, det er den som står øverst i telleren der. Det der kalles for kovarians mellom X og Y. Det er et mål på samvariasjon mellom to kontinuerlige variabler. Et mål på linjær samvariasjon mellom to kontinuerlige variabler. Og du ser at den som står i telleren der, den ligner til forveksling den som står i nevneren, bortsett fra at vi har på en måte tatt X minus gjennomsnittet og ganger med Y minus gjennomsnittet. Så det er det er ikke noe større hokus-pokus enn det, men det, altså, det var det vi kallte for kovariansen. Så inngår det 1 over n minus 1 der, og der, og der. Riktig nok i kvadratrot under brøkstreken, men når vi tar to av dem og ganger hverandre, så blir det slik at de opphever hverandre slik. Så alternativt formel består nå bare av det som jeg skal ramme inn med grønt her. Den delt på den i kvadratrot og den. Så vi trenger ikke dele på n minus 1, egentlig. Korrelasjonskoeffisienten.
egenskaper ved korrelasjon. For det første, formelen her, den sier ingenting om hva som er responsvariabel og hva som er forklaringsvariabel. Om vi hadde noe sånn formening om det på forhånd, så vet ikke den formelen det. Det står ikke noe der. Vi kan bytte om det uten at det har noe å si. Korrelasjon krever altså at begge variabler er kvantitative, numeriske, kontinuerlige variabler. Og en annen ting, korrelasjonskoeffisienten R her, den endres ikke om vi måler ting i centimeter, eller meter, eller kilo, eller gram for X og Y. Den korrelasjonskoeffisienten er skalafri, som vi kaller det. På grunn av at vi deler på variasjonen i både X og Y her, så standardiserer vi på en måte denne målet på samvariasjon som heter kovariansen. Så korrelasjon er et standardisert kovarians. Skalafri. Telleren i seg selv her er altså et mål på sammenheng mellom X og Y, men den avhenger av hvilke enheter vi har målt ting i. Derfor deler vi på standardavvika, slik at vi kan sammenligne styrker på sammenhenger fra en situasjon til en annen, og uten at det har noe å si om vi målte kilo eller gram. Hvis R er større enn 0, så betyr det at vi har positiv sammenheng mellom X og Y. Hvis R er mindre enn 0, så har vi negativ sammenheng mellom X og Y. Og hvis R er lik 0, så betyr det at vi har ingen linjær sammenheng mellom X og Y. Og vi ser ingen linjær sammenheng. Det kan være en ikke-linjær sammenheng, men den er ikke-linjær. Ja. R vil alltid være tall mellom minus 1 og 1, på grunn av skaleringa, så vi har en felles referanseintervall mellom minus 1 og 1. Og hvis R er lik 1, da har vi eksakt linjær positiv sammenheng. R er lik 1, da ligger alle punkter på en rett linje sånn, mellom X og Y. Her er R lik 1. Hvis R er lik minus 1, da går alt sånn, på en rett linje, men nedover. Og hvis R er lik 0, da kan punktet variere litt, men da ser det kanskje sånn ut, eller ser ut som en ball, eller noe sånt. Vi greier ikke på en måte å legge noe logisk linje mellom, som beskriver sammenheng mellom X og Y. Det kan også være en eksakt rett linje som ligger sånn. Da blir faktisk korrelasjonen 0. Men da er standard... Nei, unnskyld, det kan ikke være det siste. Unnskyld. Trekk tilbake det siste. Da blir standardviket til y 0, og da deler vi på 0, og det blir true. R måler styrken på lineære sammenhenger, men ikke lineære sammenhenger, og det skal vi nå se på straks. Her har vi ulike plott. Her ser alt ut som en ball. R er 0. Her begynner det å se ut som en ellipse som går nedover. R er minus 0,3. Her har vi R pluss 0,5, begynner å samle seg litt om en linje, men nå går det oppover. Og så er det enda mer elliptisk her, men går nedover. Her er R minus 0,7, pluss 0,9, og til slutt minus 0,99 der. Så sånn kan plott se ut med ulike korrelasjoner. Vi husker eksempelet med sink og pH. Vi husker så vidt plottet inn i hodet vårt. Og hva er korrelasjonen mellom dem? Hadde vi regnet ut utvalgsvariansen til pH, så får vi 0,2109. Det kunne vi funnet i R. Utvalgsvariansen i sinkinnhold, 7164. Og her står denne kovariansen mellom sink og pH, minus 35,84.
Det er et negativt tall, så vi vet at det er en negativ sammenheng mellom X og Y. Men ellers, det tallet 35,9, det sier oss fint lite. Derfor skalerer vi nå med standardavvika for å få et tall mellom minus 1 og 1. Her, så vi tar kovariansen, deler på standardavvike kvadratrota av 0,21 til X og kvadratrota av 7164 for Y, og så får vi minus 0,922. Så det er nesten minus 1, så det er veldig sterk. Egentlig negativ sammenheng mellom pH og zinkinnhold. I R-kommander så kan jeg nå laste inn zinkdataene her. Skal vi se, jeg skal ha dem et liggende her. Så i R kan vi gå på Statistics, Summaries og Correlation Matrix, hvis vi ønsker å regne ut korrelasjon eller faktisk kovarians også. Correlation Matrix ligger her, under Summaries. Og her kan vi ta ut to variabler som vi ønsker å kikke på sammenhengen mellom, og så lar vi det stå uforandret, det som står nedenfor her. Trykker på OK, og vi får ut nå denne såkalte korrelasjonsmatrise, eller korrelasjonstabellen mellom pH og zink, som også står her. Ja, headingene skulle jo vært forsøvet litt bort her. Der står det minus 0,922. Altså korrelasjonen mellom TH og zink som skulle stått over der. Samme tal står der, som er korrelasjonen mellom zink og pH, men pH og zink. Som jeg sa, korrelasjonen skiller ikke mellom hva som er X og Y. Så om du bytter om på rekkefølgen av dem, så får du samme tall. Her står korrelasjonen mellom, jeg tror jeg tar den andre her. Her står korrelasjonen nå mellom pH og pH. Det er samme variabel, så da blir korrelasjonen 1. Samme her, zink, korrelasjon 1. Korrelasjonen mellom en variabel og seg selv blir 1. Nå skal vi bare ta en liten regneoppgave for å bare gjort det en gang.